Velkommen tilbake til min kanal på YouTube, og i dag skal det handle om en litt lett helsehumor. Det er en Instagram-konto som heter Journal Gullkorn, som er kjempemorsom, og jeg anbefaler alle dere å gå over til Instagram og abonnere på denne kontoen her, for da får dere en god latter jevnlig. Det er jo slik at når vi leger skriver journalet, så blir ikke ting alltid slik på papiret, slik vi hadde det i hodet, og formuleringene virker litt rarere enn det vi hadde tenkt. Og så er det selvfølgelig også stavefeil og skrivefeil som bidrar. Og i tillegg så har vi på en del sykehus noe som heter talegjenkjenning, altså et dataprogram som automatisk gjenkjenner hva vi dikterer og skriver det. Stort sett så går det bra, men iblant så blir det litt morsomme formuleringer ut av det også. Jeg tenkte at i dag så skulle jeg gå gjennom noen av de postene på denne kontoen som heter Journal Gullkorn på Instagram, og se litt hva det er vi leger og sykepleiere har klart å skrive i journalene innimellom. Når pasienten kommer inn på sykehuset, så skrives det alltid en innkomstjournal, og den inneholder all mulig informasjon om pasienten, både det pasienten kommer for tidligere sykdommer, men også noe som heter familie og sosialt. Noen da skriver om pasienten er gift eller samboende, hvor mange barn, etc. etc. Og her står det da, familie sosialt, skilt i 2000, 92 barn. Nytt forhold i 2009. Ja, det er jo opplagt en skrivefeil. 92 barn som vedkommende har rukket på så for, det antageligvis så skulle det bare være 2 barn. Eller 9. Og det er også litt mye. En annen ting som står i journalen er jo hvem som er pasientens nærmeste pårørende, i tilfelle vi må ringe og informere dersom det skjer noe akutt, noe uventet. Så da pleier man alltid å registrere hvem som er pasientens nærmeste pårørende. Og her ser det ut som morsom nærmeste pårørende. Ja, det kan jo være litt vanskelig å forholde seg til pårørende iblant, men denne her er i hvert fall morsom. Det skulle selvfølgelig vært mor som nærmeste pårørende. Denne her er morsom. Her er den som har skrevet, pasienten er døv, snakk høyt. Ja, det er jo sympatisk, tenk det, men jeg tror ikke det hjelper å skrive i caps lock i journalen. MR, det er en avansert røntgenundersøkelse som vi iblant bruker for å diagnostisere ulike tilstander. Og da må vi alltid fylle ut en rekvisisjon, altså en slags bestilling på hva det er vi ønsker å få undersøkt med den pasienten. Og her har vi en sånn rekvisisjon, og her står det naken MR. Ja, jeg vet ikke hvem som blir mest utilpasset av det, pasienten, radiologen eller radiografen. Det er klart man må jo kle litt av seg for å ta et MR-bilde, man trenger ikke å være naken stort sett. Det skulle heller vært nakken eller MR av nakken for å være korrekt. Leger blir jo ofte beskyldt for å være litt tilbaketrukne, litt arrogante, ikke så sympatiske og empatiske. Det stemmer ikke i det hele tatt, og her har vi et bevis på det. Her er det da noe som har skrevet, medisinsk avdeling, prioritet 4, uvel, angstpreget, røykt THC, angivelig for første gang, og virker preget av dette. RF 30+, altså RF det er respirasjonsfrekvens, hvor hyppig pasienten puster, og 30 er jo alt for fort. Puls 100, det er også for høyt. EKG står det SVT, som står for supraventrikulær tachykardi. Kardiologen i meg tviler på den diagnosen der, men det gjelder ikke denne episoden her. Og så står det, trenger tyggis og omsorg. Ja, der har dere bevis på at vi leger også kan være empatiske. Ikke bare viser vi omsorg for pasientene, men vi stiller også opp med tyggis. Jeg vet ikke helt hva det skulle hjelpe mot når pasienten er angstpreget og har tatt røykt THC for første gang. Med mindre hun eller han hadde veldig dårlig ånde da. Men også der tror jeg vi ikke tilbyr tyggis til pasientene. Når pasienten er ferdig behandlet, så skal jo pasienten reise hjem, og ofte så er det i form av drosje, eller så er det noen pårørende som kommer og henter. Og her er det noe som er skrevet i journalen da. Venter på at mannen skal hente henne, trenger å ligge. Ja, det er jo greit. Alle kan vel trenge et ligg etter et sykehusopphold, og mannen stiller jo opp. Men det trenger vel ikke å stå i journalen. Den her er altså ganske morsom. Begynte å kaste opp etter tabletter, 2 med diaré. Ja, hvis jeg hadde fått tabletter med diaré, så hadde nok jeg også begynt å kaste opp. Forresten så står det videre her, afipran 10 mg IV, altså en medisin mot kvalme, CRP44, som antyder at det er en eller annen betennelse i kroppen, HB14,2, det vil si normal blodprosent. Og så står det også venstre lunge og lett på høyre side, jeg klarer ikke helt å tyde hva det er, influensa spørsmålstegn, altså en virussykdom. Og behandling så har de skrevet Clasid OD, som er et antibiotikum. Og det passer jo litt dårlig hvis man mistenker en influensa. Men hvem er jeg til å dømme? Det kan jo hende at det var en bakteriell infeksjon i tillegg. Ja, her har vi en kollega som har skrevet at pasienten har, har fall fra egen lege 28. april. Det skal være fall fra egen høyde. Man sitter vel ikke på fanget til legen og faller ned.
Her er det en stakkar som har fått utført såkalt spinalpunksjon, altså hvor vi stikker en nål inn i ryggmargen for å ta ut litt væske for analyse, for eksempel for å diagnostisere en hjernehinnebetennelse. Og her står det spinalpunksjon utføres i steril prosedyre, kjempebra. Kommer lett insektsblødning. Ja, det var jo rart. Insektsblødning. Det skulle selvfølgelig vært instiksblødning. Det blir jo selvfølgelig litt når man stikker en nål inn i ryggen på en pasient. Og her er det da noen som har skrevet truende kjemi i underekstremitet. Hva er det for noe? Er det et slags kjemisk terrorangrep som noen har utført på beinet til en eller annen pasient? Nei, selvfølgelig ikke det. Her skulle det være truende ischemi. Og ischemi, det betyr at det ikke er blodforsyning og oksygenforsyning til et eller annet organ eller et bein, for eksempel fordi det er en blodpropp som sitter i en åre og blokkerer blodforsyningen. Og truende, det betyr vel at det er såpass alvorlig at kanskje pasienten står i fare for å miste det benet hvis man ikke gjenoppretter blodsirkulasjonen. Og det er jo en truende situasjon, men det er i hvert fall ikke truende kjemi. Innleggelsesårsak? Hjerterytme? Ja, jeg visste ikke at det var en grunn til å bli innlagt på sykehus. Hvis det er sånn der at hjerterytme kan føre til innleggelse, vel, da bør vel vi alle bli innlagt med en eneste gang. Her skulle det selvfølgelig vært hjerteurytme eller arytmi. Før jeg tar denne her, så må jeg bare si at jeg er lojal til avdelingsledelsen og sykehusledelsen. Ikke noe stygt om dem, men denne her er morsom. Her er noe som er skrevet i journalen, da, innkomstjournalen PULM, altså lungene. Forlenget expirium, det vil si at utpust er lengre enn innpust, som kan være et tegn på astma for eksempel. Så står det, for øvrig, svake seksjonsleder uten sikker fremmedlyd. Ja, det er mye vi kan skylde på seksjonslederne våre, men at pasienten har astma, det er nok ikke deres feil. Her skulle det selvfølgelig vært svake respirasjonsleder, og jeg mistenker at her er det talegjenkjenningen da, som har skrevet seksjonsleder i stedet for. En viktig del av innkomstjournalen er jo å skrive hva pasienten er allergisk mot, spesielt medikamenter, slik at vi vet hva vi ikke skal gi til pasienten mens han eller hun er innlagt på sykehuset. Og da pleier vi å ha et felt som heter CAVE, C-A-V-E, som nok betyr ligg unna eller styr unna eller et eller annet sånt. Og her er det da noe som er skrevet, CAVE, katter og ostepølse. Ja, kjempeviktig å ikke servere katt eller ostepølse til pasienten mens han er innlagt på sykehuset. Det kan utløse allergisk reaksjon. Jeg vet ikke om jeg skal ta den her, jo jeg gjør det. Her er det da, dette er ikke journalen, men det er fra pillesken, altså når vi skriver på resept, det vi skriver på resepten blir jo også da skrevet på selve reseptesken, slik at pasienten kan få litt hjelp i hvordan han eller hun skal ta medisinene. Og her står det, mot høyt blodtrykk og rask pule. Ja, en bokstav kan utgjøre en stor forskjell. Det skal selvfølgelig være mot høyt blodtrykk og rask puls. Men her ble det noe helt annet. Det som er litt morsomt da, at medikamentet her, Celosoc, har jo en uheldig bivirkning. Altså, det kan føre til ereksjonsproblemer og ereksjonssvikt hos menn. Og sånn sett så kan det kanskje hjelpe mot rask pule, men huff nei, det er ikke riktig behandling på det. Den her er også ganske morsom. Elgen er ikke bare kongen av skogen, men her står det, forløpig behandling, notat, påkjørt av en elg i personbil. Ja, enten så var det en veldig svær personbil, eller så var det en bitteliten elg, eller så var det en veldig smart elg som i det hele tatt kunne kjøre en personbil. Innleggelsesårsak, orkitt eller bronkitt? Altså, orkitt det er betennelse i en testikkel, bronkitt det er betennelse i luftveiene, så hvis du som lege er litt usikker på om betennelsen enten sitter i testiklene eller i lungene, vel, så har du kanskje ikke snakket godt nok med pasienten eller undersøkt vedkommende godt nok, for det er jo ikke disse to tilstandene det ofte står imellom. Litt mer om allergi her. Her står det allergisk mot skalldyr og sjømat med oppkast. Ja, jeg tror alle vi er allergiske mot sjømat med oppkast. Æsj, det er ekkelt. Det kommer jeg til å få et allergisk sjokk av hvis jeg får i meg. Ja, den her er også litt uheldig og morsom. Jeg tror igjen dette her er på grunn av talegjenkjenning. Her står det, vedrørende hans kancerprostata skal denne vurderes ved urologisk poliklinikk. Epikrisen går som henvisning til kreativ strålebehandling. Kreativ strålebehandling, hva er det for noe? Er det noen slags alternativ strålebehandling? Skulle selvfølgelig vært kurativ strålebehandling, tenker jeg. Vi har jo nettopp hatt flere episoder om migrene, og det er jo noe som gir smerter i hodet. Men her er en pasient som har migrene i knær. Vel, man skal aldri si aldri, kanskje finnes det en avart som gir smerter i knærne ved migrene. Jeg tror egentlig ikke det.
En viktig del av innkomstjournalen er jo å skrive om pasienten bruker noen rusmidler, alkohol, narkotika eller sigaretter. Og her er det noe som er skrevet at pasienten er storrøyker og er ikke motivert for å redusere. Overhovedet beskrives som hans eneste venn. Jeg vet ikke om det er morsomt, eller litt trist og tragisk. Hvis røyken er din eneste venn, så er det nesten sånn at jeg som lege ikke tør å be deg om å slutte, altså. Eller jo, det gjør jeg. Finn deg en annen venn, prøv å bli kjent med andre. Ikke vær venn med røyken. Røyking er kjempevarlig. Venstre øye ser hovent ut. Pasienten klarer ikke å holde øyet. Ja, hvis det er så hovent at du ikke klarer å holde det lenger, vel, da er det veldig hovent. Skal selvfølgelig være klar ikke å holde øyet åpent. Enda mer om allergi. Den mest alvorlige formen for allergisk reaksjon kaller vi gjerne for anafylaktisk sjokk. Da blir man så dårlig at blodtrykket faller, og du kan besvime og være uten bevissthet. Så alvorlig reaksjon er det, og det kan til og med være dødelig. Så det er en medisinsk nødsituasjon. Her er noen som skriver anafylaktisk jokk ved sykehusinnleggelse april 2004. Ja, det må være veldig alvorlig og farlig jokking i hvert fall. Ja, her er det en kollega som har undersøkt pasienten ferdig og stiller en såkalt tentativ diagnose, altså en foreløpig diagnose, en hypotese. Og det skrives da, pasienten har manflu versus meningitt, altså bare pjusk eller alvorlig sykdom. Hvis man har en kronisk sykdom som er av slik art at man ikke lenger klarer å stå i arbeid, så kan man bli uføretrygdet. Og det er jo mange ulike tilstander som kan lede til det, men kanskje ikke akkurat denne her. Her står det, uføretrygdet fra 2005. På grunn av plager. Ganske uspesifikt, vil jeg si. Men hvorfor gjør det vanskeligere enn det det egentlig er? Det er egentlig ofte det beste. Å seponere noe, det betyr å ta vekk noe eller avflytte noe, for eksempel å seponere et medikament. Her står det. Bandasjene er hele og rene, så bra. Velfungerende grå høyre arm. Seponert grønn venstre arm. Hufta, hva betyr det? Høyre armen er velfungerende, men grå, og venstre den er grønn og fjernet allerede. Neida, her snakker man om såkalte kanyler, altså venekanyler, venfloner som man putter. De har forskjellig farge, som sier noe om hvor grå kaliber de har da. Og da har pasienten antageligvis en grå kanyle i høyre arm og en grønn i venstre, og den grønne blir da avsluttet, tatt vekk, seponert. Ja, her er det noe som er skrevet. Ikke helt lett å penetrere. De har jo glemt å skrive ordet sykehistorie da. Ikke helt lett å penetrere sykehistorien, altså gå i dybden av sykehistorien til pasienten. Ikke penetrere pasienten, det gjør vi ikke. Her er det en som har kommet til legen for en kul testikkel. Ja, jeg vet ikke om det er grunn til å gå til legen hvis du synes at testiklene dine er kule. Det burde selvfølgelig vært kul i testiklen. En bokstav kan utgjøre stor forskjell. Nok en morsomt medisinetikette der fra resepten. Her står det smertestillende. 1-2 kapsler inntil 3 ganger daglig ved behov for smerter. Altså, jeg vet ikke hvem det er som har behov for smerter, og i tillegg må få medisiner for å få smerter. Har du det litt for bra kanskje? Har du behov for litt smerter? Vær så god, ta disse kapslene 1-2 ganger, så får du smertene. Her er nok en litt spesiell årsak til innleggelse. Gift, 3 barn, nylig blitt pensjonist. Ja, pensjonisttilværelsen kan være ganske grå og kjedelig, og noen kan til og med bli deprimert. Men å bli innlagt for det er nok litt drastisk. Her da, under feltet for stimulansia, altså rusmidler, snuser, alkohol på fest, lever studentlivet. Det er en ganske bra formulering å ha i journalen. Jeg tror jeg skal bruke det mer. Lever studentlivet. Ja, dette var ikke veldig snilt av en lege. Pasienten er en absess. Det er altså greit at man kan bli litt irritert på en pasient iblant, og pasienten kan være litt blærete, men å kalle den for en absess, det er å gå alt for langt. Her har man nok et gullkorn fra en journal. Infeksjon, plan, OK, kan gå, wherever, whenever. Her er det en som ikke bryr seg så veldig mye om hvordan det går med pasienten etterpå. Iblant så kommer det jo en pasient med skader, og da må man finne ut hvordan skaden oppstod, og hvor skadestedet var. Og her står det skadested, senga til tante og onkel. Her kommer det en pasient fordi balleblæren er lite fylt. Tror ikke vi kan hjelpe deg med det, sorry. Det skulle selvfølgelig vært galleblæren er lite fylt. Her beskrives det at åndedrett og sirkulasjon, altså pust og blodsirkulasjon, fremdeles. Ja, det var jo godt å vite. Det er fremdeles åndedrett og sirkulasjon. En litt for generell beskrivelse av pasienten, vil jeg si. Hyperkalemi, det betyr at du har for mye kalium i kroppen av en eller annen grunn, for eksempel ved nyresvikt. Og en behandling av det er å gi infusjon med glukose og insulin, det får kaliumnivåene ned. Og her er det en pasient som får en sånn behandling, men her står det, pågår glukose og insulindrypp på grunn av hyperkamel. Ja, det hjelper nok ikke hvis du har fått i deg for mye kamel.
Det var det vi hadde fra Gullkorn fra Norske Journaler. Gå gjerne over på Instagram og følg denne kontoen her. Fantastisk morsom konto. Det er mange flere gullkorn der. Journalgullkorn altså. Og husk selvfølgelig å abonnere på denne kanalen her, så blir jeg inspirert til å lage mer innhold for dere. Ha en fin dag videre.